Ja, da skal jeg ta og gjøre klar utstyret til opptak. Da sjekker jeg nivåene på batteriet. Ser bra ut. En typisk arbeidshverdag for meg er veldig forskjellig fra hva slags prosjekt jeg er på. Nå skal jeg på et veldig enkelt opptak, så jeg har egentlig ikke behov for alt. Hvis det sier at jeg skal være med på en film eller noe som krever litt forberedelser, så vil det jo først rett og slett være veldig mye forberedelser. Hallo? Hallo? Ja. Ja, det høres bra ut. Og så er det i tillegg å gå og lytte og lytte og lytte, og hvis det er noe som kan ødelegge opptaket, så er det med en gang å si fra om det. For eksempel, sånn som i det rommet vi har her, vil jeg nekta som et opptaksrom, fordi at vi er rett ved et vifteanlegg med harddisker og server og sånn. Og det er også en del av det med å være når man er på opptak, det er å få vekk alle støykilder. Jeg har vært med på spillefilm, kortfilmer, TV-serier og dokumentarer og diverse. Jeg likte veldig godt for eksempel å være med sånn flue på veggen TV på sykehus. Hei! Hei! Kunne tenkt deg at jeg kunne sette en lyd på deg? Ja, fint. Og så tenkte jeg, altså her da, så blir det skjult mikrofon. Hvis du bare tar tak i den, og så bare putter du den opp under, okay. Så den kommer opp her oppe. Ja, flott. Så skal jeg bare... Så om du bare kan fortsette å prate med meg egentlig, så ja, kan jeg høre litt på det. Ja, jeg skal vel kikke inn der, tenker jeg. Prate der. Ja, du får bare han gir deg beskjed om det. På en typisk opptaksdag så vil det være å snakke med fotografen for å sørge for at man har kanskje tidskode som er koblet sammen, at man har lederlyd som man sender fra seg til kamera. Så jeg fikk en litt der, så jeg må kanskje ta fra andre siden. Ja, da er jeg klar i hvert fall. Når man har gjort skikkelig godt lydarbeid, så får man sjelden skryt for lyden, for det folk får det ikke med seg. Så da kan du begynne med neste når du er klar. Vær så god. Hva er strøm? Dersom vi kobler en eller flere lyspærer til et batteri, vil lyspærene begynne å lyse, dersom strømmen er stor nok. Nå finner jeg de beste tagningen. I lydretterarbeid så handler det om å rense opp lyden og få vekk uønska lyder. Så da fortsetter jeg med det.